Hei alle sammen, og velkommen til en ny video. Dette er da den siste videoen på den serveren her. Så jeg tenkte at vi skulle ta en tour. Klikk gjerne like og abonner, og la oss bare begynne med en gang. Vi ser her huset mitt, startupassen min, hva enn du vil kalle det. Ble aldri ferdig, skulle ha kjøkken her. Skjedde aldri. Vi bare går ned her, for det her shit begynner å se. Masse lagring, tomme kiste. Masse forskjellig. Jeg forsøkte meg på et lagringssystem, men det var så langt det kom, og så gikk det bare bort. Ned her så har vi litt iron. Redstone kista med. Den er alltid fin, vet du. Og her, ja. Her har vi enchantment-greiene mine med alt for mange bøker. Så mange bøker. Forskjellige ting. Her har vi akvarier. Eller, det er vel ikke et akvarium, det er vel et basseng med glasvindu. Nøyaktig det er det. Og her er vel da operasjonsbasen min, du kan si det. Jeg har lagret masse arbeidsstasjoner her. Jeg har draget haud. Nei, feil, ups. Sånn. Vi kan gå i nether. Og da er det egentlig ingenting. Opp her så er det bare opp på veien til taket av nether, men det ble det aldri noe av. Og ned her og bort så er det bare enderportalen. Så det er vel egentlig det, og vi har ikke gjort noe i end, eller noe slekt. Sånn. Her ser vi smelteren min. Den er jo for så vidt fin. Jeg har en sau her, for øyeblikket ser det ut som. En seng. Og to griser. La oss gå videre. Og her. Noe som veldig få vet om. Ja, jeg har et secret stash med armor. Identisk til det her. Det tok tid. Det tok veldig lang tid. Så går vi videre. Her er gongen min. Her er XP-maskinen min. Den skulle jeg skudd på. Men den bråket fryktelig mye. Og fra med neste oppdatering, så vil ikke denne fungere. Her er fiskefarmen min, lagringssystemet. Veldig enkel fiskefarm, for så vidt. Den er, det er bare død og noe greier. Så det er veldig enkelt. Her nede har vi et system for å skyte ut det som den her laget, inn i lava. Sånn. Her nede er iron farmen min. Så det er jo den tror ikke fungerer, fordi den blir hele tiden ødelagt. Jeg fikser den hele tiden, men den blir ødelagt igjen. Så det er liksom, jeg vet ikke om jeg gidder å fikse den noe mer. Det er ikke vitsig. Her har vi en plattform. Jeg har droppet den her et par ganger. Her har alle villagerne forsvunnet der, og zombien som var oppi her forsvunnet. Jeg har et annet design i tanke for neste Minecraft-serie vi finner på. Så ja, det er, her lagret jeg iron og stuff. Så er det da videre. Her nede. Så har jeg da, ja, jeg vet ikke hva du vil kalle det. Et stort prosjekt. Masse
monster, sant? Og så har jeg en del strip mines. Ja. Veldig mange strip mines. Så det her jeg har fått alle diamantene mine fra. Så, jeg må jo selvfølgelig vise dere alle diamantene mine. Der. Sett den på den ene plassen der. Seriøst, altså. Det er kraftig her. Jeg har så mange diamanter. Det er litt, I know. Strip mining, vet du. Det er viktige greier. Yes. Jeg vet ikke om jeg har gjort det her. Yo! Pickaxen stikker rett opp. Og knappene mine er på der. Interessant. Hæ? Ok, la oss bevege oss videre. Nå, inn her. Her har vi en gang med dobbelt åpnende dører som åpner seg. Fantastisk her. Her har vi gangen. Den går bort her. Vi stikker inn til venstre her. Dette er basen til en annen YouTuber. RX Gaming. Her kan vi sitte og se på noen server. Her er basen hans. Den har vel vært den samme, på samme plass hele tiden. Så ja, han har også en fiskefarm. Han har gått litt mer... Oi, hei. Interessant. Han har... Oi. Han har litt flere farms enn meg. Og de bråker litt. Og, ja. Han har automatisk meldt en pumpkin farm. Noe som jeg tenkte jeg skulle lage, men jeg... Gadde aldri lage det, så da ble det ikke noe av, dessverre. Så ja. Da er den plassen her, Tord. Her er bare ute området hans. Nå er det opp. Her er en felles farm. Som vi aldri gjorde noe med. Her er det veldig mange dyr. Som vi teoretisk sett kunne ha slaktet. Men, ja. Nei. Ninja bryr seg om legg. Så det har ingenting å si. Det er veldig masse greier her. Og her oppe har vi veldig mange senger. Ja. Det tok veldig lang tid å sove da. Altså, hallo. Sov da. Ok, tok jeg skade også? Ja, det var jo interessant. Da er du ut. På den veldig fine greia. Noe har skjedd her. Jeg er ikke sikker på hva. Det var jo veldig bra planlagt, hæ? Nei. Her ser vi da huset til en annen YouTuber meg. Kaninbonden. Tror ikke han har laget noe shops? Eller, nei, jeg tror ikke han har laget noe Minecraft-videoer. Men jeg tror han har streamet noe greier. Her er enchantment-holdene hans, ja. Senga hans. Der er YouTuberen, by the way. Han vi var i huset i sted. Så... Ja, da får vi svare han da. Hei! Lager vid. Jo. Ups. Ja, ja. Ok. Det vi ser videre her. Det er...
shoppen din. Gå dit. Vi skal visst dit etterpå. Her er hovedetasjen hans. Kjelleren hans. Han har fått seg døde her. Det er cobblestone, right? Det her er ikke die, right? Nei, det er cobblestone. Fjo. Her er ut, men vi skal ikke inn hit. Vi skal ned. Her er en av smelterne hans. Her er en annen. Han har også litt system. Her også. Kommer vi da tilbake hit. Så er det videre ned. Til hit. Her har han masse farms. Beklager for bråkinga. Men han har en del farm som står og går akkurat nå. Her har han en veldig stor kelp farm. Den er fryktelig stor. Han får sikkert bra med kelpen da. Da må jeg svare igjen. Hei, lager video. Sånn. Så er det videre ned. Her har vi stripmannen hans. Og så tror jeg det er noe greier her. Ops, det var jo bra planlagt. Her har han noe. Jeg har ingen opp til hva det er. Her har han også noe. Shit. Jeg datt nesten. Men opp her er det også veldig bråkete. Så du må bare ta det med en klype salt. Her har han farms. Og det er veldig bråkete. Så vi går herfra. Han har egentlig det samme farms som meg. Pluss en sugarcane farm. Og noe slekt. Så da er vi ferdig med det huset her. De trappene her blir jeg alltid svimlet av. Her er han faktisk. Så er det ut. Her ser dere alle sauene hans. Veldig mange sauer på veldig stort område der. Her driver jeg med, eller her driver han med økologisk. Eller jeg vet ikke om det. Jo, han fôret seg med noe annet. Så det må nå være økologisk. Her er låven hans. Den har også saue, men wheat har den her. Sauene er der. Cheers. Så har vi brygget hans. Jeg har ikke noe brygge, for jeg så aldri behov for det. Og så har vi en trapp som leder opp til et område som vi skal inn i nå. Og det er plassen der vi har shops. Dette er shoppen hans. Han selger da kylling og ull for jern. Her er et map over øya. Dette er dere sikkert spente på å se hva jeg er. Eller kanskje ikke. Hvem vet. Og her har jeg gått litt amok med kake. Her er shoppen til Arex. Og han også selger ting for jern. Eller diamanter, kjem han på. Nei, ups. Og så er det videre til mineshops. Her selger vi dirt. Ingen som kjøper noe, det er helt tomt. Her selger vi sand. Ingen som kjøper noe. Jeg har robbet begge de greiene her, fordi jeg var ingen som kjøpte, jeg tenkte sand og dirt og jobbet på noe her borte. Og her har jeg ikke tatt noe. Vi har faktisk tjent noe på shoppen her. Imponerende, hæ? Vi har faktisk tjent noe, det var ikke. Det var nytt. Altså. Oi, her også. Iron boots.
Tenk deg at i siste episoden, så tjente vi inn 2-2 diamanter, altså. Her ligger... kyllinga. Ove, Geir, Knut, André, Gaute, Kurt og Olav. La oss se om det er noe her. Nei. Det ser ikke ut til å være noen her. I det hele tatt. Hei! Ikke slå meg! Det var ingen der. Skikkelig rart her, det var ingen der. Ja, sure. Oi, nå får vi selv ting også. Det er hyggelig. Hvor mye? Vent, hvilke skin har han? Nice skin. Skin. Fin jakke. For en tida. Hva sier du? Ja. Fint. Da går jeg og henter det. Da får vi tjent en tredje i dag. Ja. Han kan få 24. Jeg gidder ikke å... ta vekk deg fire, så... Da kan vi nå gå den veien her bort til basen hans også. Jeg må ete. Passer egentlig ganske bra at han kom da han gjorde det. Han kan få tre bambu på kjøp også. Pleasure. Sure. Ok, la oss gå videre bort til det huset her. Ja. Ok. Dette er basen til en venn av meg. Han er ikke YouTuber. Hvorfor slår du meg hele tiden? What? What? Takk. What? Nå er jeg litt for confused, men ok. Her er vi da videre. Dette er egentlig øyet hans. Han har en strip mine, og... bonus. Nice. Her er kyllinga. Og han har fått to nye venner. Fantastisk. Neste. Dette er da... hva er det vi skal kalle det her da? Lagringsplassen min. Ja, her lager jeg masse jern og masse, ja, forskjellige andre ting. Og det er egentlig det. Utkikkspost, vet du, det er veldig lurt. Et veldig mislykket forsøk på en turtle farm. Fordi jeg aldri gadd å satt meg inn i det. Og da... sånn. Da er det bare én ting igjen. Eller to ting igjen. Og det... er her nede.
Dette tror jeg vi enten gjorde på en livestream. Her skulle vi gjøre noe. Men det skjedde aldri. Kaninbonden var den eneste som bygde noe i det hele tatt her. Så ja. Og det er å sende oss inn i den nye verdenen. På den neste serveren. Jeg vet ikke hvor lenge det er til at vi vil, jeg vet ikke hvor lenge det er til at det kommer en ny video, men den her skal nå ut en eller annen gang i hvert fall. Så, nå må jeg komme opp dit da. Dette har jeg ikke planlagt. Ups. Ja. Sånn. Nice. Da. Jeg må se mot der. Jo, forresten, jeg tror ikke jeg har vist dere det huset. Nå peker jeg med hendene mine mot skjermen. Men dere sier ikke det. Dere har nok ikke sett huset nede til høyre, men det er bare det dere ser, egentlig. Det var ingenting mer enn det. Så ja, jeg vil takke for at dere så på videoen. Jeg skal skru ned blocks. Og så klikk like, abonner. Trykk på bjella hvis du ønsker det. Kommenter gjerne hva du syns om min vei til den neste serveren. Oi. Ok. Dette var ikke akkurat planlagt. Ok. Jeg tok skade. Det var ikke planlagt, men ja. Klikk like, abonner, så sees vi igjen i neste sesong.